Se for deg en butikk som har nedgang eller ønsker å selge mer innenfor en gitt kategori. Så kommer de da gjerne til oss med problemstillingen. Så bistår vi da med å løse disse problemene eller de problemstillingene de har. Vi jobber som konsulenter hos Big Blue & Company. Som konsulent her så har du en veldig varierende arbeidsdag. Alt fra kontortid, ute hos kunder, presentasjoner. Det vi typisk gjør er å først besøke butikken og kartlegge situasjonen som den er i dag. Så går vi alltid inn og gjør veldig grundige tallanalyser. Da ser man veldig fort hvilke områder man kan jobbe med for å oppnå vekst. Etter vi har gjort analyser, så gjør vi de fysiske endringene i butikk. Man er også nødt til å være kreativ i tankegangen. Det er ikke alltid samme formel fungerer for alle. Noen kan ha 3000 varer, andre kan ha 15000 varer. Ofte så går det veldig på det å gjøre det lettere for kunden å se. Jeg tror det å selge er mye mer enn å bare fortelle om produktet. Man må faktisk få shopperen til å finne det, og man må sørge for at de finner det til riktig tid. Det er et system som ingen ser, men som alle forstår, og som vi ubevisst blir påvirket av. Dette er et fantastisk spennende jobb, som krever mye av oss, og som også utfordrer oss til det ytterste. Og det hadde nok ikke vært mulig å få den uten BI. Jeg heter Simon Fossum. Og jeg heter Linn Hoftun. Og vi har en bachelor i retail management fra BI. Og jobber nå som konsulenter i Big Blue & Company.